Ken Are Hansen is on Alfred Kjærbo. Alfred Kjærmo er nærmest publikum. Er litt treg fra start. Firebirden har jo forsvunnet. Uten tvil. Lynrask. Typisk SOS-sak. Livsfarlig. Ken Are Hansen kjørte på 8-4, og så har vi Torstein Klingeberg i bortre bane. Morten Hager Norum i sin Volvo nærmest. Og det blir jamt, ser jeg. Jamt slutt. Volvoen er en helt annen plass, tror jeg. I alle fall, ja. Her ble det bare 60 foter, da. Vi skal ha et nytt par frem. 30... En 911 og en BMW. Og det blir jamt. Og jeg har ingen data på skjermen. Så jeg vet ikke hvor fort det gikk, jeg vet ikke. Vi har en Skoda RS mot en amerikansk Chevrolet 2005 eller 4x4. Det sier da Marita som kjører. Eller... Han kom seg på slutten, skål han. En Volvo V70 kjører et single race. Ser det ut for? Ingen kommer ved siden av en. En V70. Og skjermen min forsvann, og da kan jeg aldri komme ikke jeg vil. Det er en diesel. Han passer høy, han tåler godt terreng og en driftsikker bil. Her har vi to grønne Camaro, tenkte jeg å si, men det var jo feil. Vi har to Camaro. En er grønn og en er grå. Og... Da tør ikke jeg å si noe mye annet enn at skjermen min er ikke der. Og kjære publikum, vi skal nyte bare bilene, og de har holdt igjen litt. Vi vet at de sitter inne i bilen, så stiger temperaturen. De har varmet dekkene litt. 3, 2, 1. Og det er ingen av de to kameraene her jeg husker og kommentert før. Nå skal de kjøre frem. Og det er lite luft i bakdekken, ser jeg. Det er noen mønstre av sliks. Begge to siger frem. Begge to stager inn. Og da begynner lampene, og... Ja. Den grønne... Ah, det er Tobias i tårnet! Endelig... Jeg skulle ikke ha sagt det, vet du. Nå er mørket, nå har senket seg. Jeg skulle ikke ha sønt heller, kanskje. Da er ferdig med dere hjem. I alle fall, Tobias mot en Porsche 928. Skal vi heie på en Tobias? Ja! Ja, så gjør det da. Tobias, man vent litt da han har startet. Så folket ser litt da. Han Tobias har ødelagt for seg selv da. Det er mørklagt opp her. Tobias! Hei, Tobias!
51 modellbil. Den er vi som kjøker. Vi ser. Kjenne en E46 og en Panamera. Husk på å sette den i sport da. Og exosen, det går an å slippe exosen med sånn bypass exos og sånne ting. Det tar jeg ganske bra. Den firehjulstrekket, fått opp spoileren bakpå. Han har kjørt en del her før, han som står nærmest hit nå. Godt kjent i Tromsø. Kjør frem. Oh, ikke noe langt foran, eller da, vet du. Der stager dem inn. Vi ser en av Panameraen. Ja, det var diesel der bortom der, ja. Ja vel, han gikk da ikke så verst der. Og endelig så får vi se den førsten som kjører med passasjer. Det er selvfølgelig en diesel da. Kjører mot en Pontiac Trans Am, som gikk ganske bra. Og hun tok lisensen før i dag. Og det her er sinnssykt racing på sitt beste. Får jeg håpe at de har skrudd sammen noe ordentlig. Kanskje en som sitter og styrer dataen har noen BBS-felger skvaglet på mesja. Det er helt sinnssykt det. Sinnssykt racing har gjort seg bemerket på sommertreffen på Night of Thunder og Street Meet og god etter og god jul og godt nyttår og alt med det. Daniel Fagli og Gunn og Lise var ferdig med å kjøre. Her står det Espen Nordby og Reinhard Olsen. 79, det er Reinhard Olsen i sin sinnssyk racing. Mercedes. Der er stagering. 1, 2, 3, kjør! Har vi det bra, folkens? Snakk om litt artig for ungene, altså, men det her er det. Her er det hæsebila, vet du. Åja. Her kommer det inn til det to til, som jeg kjenner meg veldig godt. Ingar Hofse i sin Lotus Elise. Og Jens Møkleby. Begge to, en fra Finstnes og andre fra Bardufoss. I sin Mercedes 2,5 meget elegant bil, og det her tar i. En er 700 kilo, og den er 14. Følg med på det. Hei! Det er sannlig, jeg var det, ja. Liten Lotus Elise, altså. Og så kommer det en som har kjøpt. Jeg tror jeg har folk på ikke baksett. Det var en Audi, nei, men. En Volvo, og så en Audi. Svær Audi. Veldig svær. Ingar Hofse kjørte på 8,5 og 10,4 på Jens Møkleby. Så har vi han i V70'en, without name. Jeg har ikke noen navn på jongen heller, men det ser ut som en S8.
VT-motor. Sebastian Scheider i sin Audi. Og John Bunk i sin Volvo. Herrek kan være noe farlig grep at begge har kjørt før. Så Herrek er noe givet. Scheider har kjørt før. Ja, fin lyd. Så får vi en gammel 71-mal Tønnes da, mot en GMC. Rune Løvås mot Sigve Bergum. 94 da er Rune Løvås. En tyfon Tønnes med Audi-motor. Litt fleiklakk, veldig lett i baken. Den er Tønnesen. Det skal bli artig å se. Hadde ikke sjans, Tønnesen.